Det er fredag 3. februar. Og i går var vi på oppstartmøte på lokallaget i Asker. Og der ble de enige om at de skulle slå seg sammen, eller holde felles møter med Bærum. Og det er mange ressurssterke mennesker i Asker og Bærum. Så jeg tror dette blir et viktig lokallag. Og vi er allerede i gang med å planlegge et møte. Nå skal ikke jeg foregripe hva den lokale ledelsen vil gjøre, men det er altså et tilbud om et foredrag om myndighetenes pandemihåndtering basert på intervjuer med helsepersonell. Og dette er en bok som Dokument skal utgi. Spennende prosjekt. Så jeg kunne tenkt meg å ta turen selv for å høre det foredraget. Og der var det også mange mennesker som hadde innspill og visste, som hadde vært engasjert i pandemihåndteringen. Dette gir meg assosiasjoner til hvordan opposisjonen i DDR begynte. For det var i kirkene, særlig i Leipzig, så var det, de brukte altså kirkerommet til å skape et fellesskap på sine egne premisser. Og de sto for en opposisjon som myndighetene ikke helt kunne visste hvor de skulle plassere. Og det er noe av det samme med Dokument, at vi søker sammen i et rom hvor vi kan være oss selv. Og det er ikke åpent for hvem som helst, fordi du må melde deg på. Du kan ikke bare gå rett inn fra gata. Sånn fungerer det ikke. Det er en terskel der som du må over. Og det er nettopp for at du skal komme dit med en hensikt. Og det har fungert veldig bra hittil. Trine viste jo den kurven over medlemmer. Og den er jo formidabel kurve. Stigning. Og nå går det slag i slag. Så Trine var med i går, og jeg sa til henne, du har jo lagt gullegget. Og da må vi bare finne oss i å reise. Jeg skal til Porsgrunn den 6. Det blir da 6 timer på toget, men det er det verdt. Både fordi jeg liker å kjøre tog, og fordi jeg vet at det er noen som setter veldig pris på at vi kommer. Fordi den samtalen som foregår i et digitalisert samfunn, den er rundt oss på alle kanter. Jeg plukker opp biter av nyheter, taler i Stortinget, overskrifter, bare jeg går forbi en radio eller et avisstativ. Og alle disse tingene holder jeg jo da opp mot det jeg leser i utenlandske medier, altså særlig ikke ett, men mange amerikanske medier. Og det gir da et mangefasettert bilde, og jeg vet at det er mange av dere også som gjør det på samme måte. Og når man først har oppdaget hvor ensidige norske medier er, så går man aldri tilbake. Og det er jo den største trusselen mot norske medier. En ting er det biologiske frafallet, som for eksempel abonnementsavisene lider under, fordi abonnentene deres dør. Noe annet er turn off, at
det är enten läsarna potentiella läsare se på medierna med likgiltighet för de finner inte något engagerande där. Det ligger ingen version bak. Och det är ett tal som blev citerat igår som folk har bitit sig märke och det är att mellan 18 och 25 unge män så var Arbeiderpartiets uppslutning 7% ved siste valg. 7%. For kvinner var det 22. Men i snitt blir det jo da 15. Og det er vel der de blir liggende etter hvert. Og da er det helt nye muligheter for veldig mange. For det vil si at velgerne går sin vei. De unge velgerne går sin vei. Og til hva da? Det gjelder jo ikke bare partier, men det gjelder også medier. Men vi må fortelle folk, da, det gjør vi jo daglig, hva det er som virkelig foregår ute i den store verden. Og det er jo slik at vi avskriver ikke folk fordi de står for noe vi ikke er begeistret for. Vi hører jo hvis de er flinke. I dag var det jo Jamal Golasmal som snakket om at Imran Khan og kona er dømt til 14 års fengsel for å ha solgt offentlig eiendom, altså gaver. Og så det som var interessant, og som da studio ikke følger opp, det er at The Intercept har plukket opp at USA var med å velte Khan. For de likte ikke hans holdning til Ukraina-krigen. Han var da tilhørte de som stilte seg enten nøytral eller meget skeptisk til krigen. Og da, Pakistan er såpass stort, det kan bli en bjellesau sammen med Kina. Og derfor fikk de vippet ut ham. Og det kan meget vel tenkes. For USA har ikke noen skrupler med å bruke sånne metoder mot sine fiender. Det som da Golasmal ikke tør å si, det er jo at de behandler Trump på samme måte som Imran Khan. Akkurat samme metoder. Det er såkalt trumped up charges, altså påfunn, anklager som er det renes tullball. Sånn som denne dama i New York som påstår hun ble voldtatt. Det er det rene sprøyt. Og det oppdager man fort hvis man ser på saken. Og ja. Og det er altså tre andre rettssaker. Så det blir for mye for Golasmal, for han er vel så sterk motstander av Trump. Og hvis han skulle finne på å begynne å komme i tvil om det offisielle narrativet, så kan det jo hende gå med han som Imran Khan, at han blir vippet ut. Skjønt, han har nok større rom, siden han er en privilegiert reporter med sin bakgrunn. Det hadde jo vært spennende om noen av reporterne i NRK hadde kommet med anfektelser, som det heter på gammelt, om sannheten i alle disse anklagene, men det skjer jo ikke. Og det er her vi kommer inn, fordi det skjer et angrep på amerikanernes borgerlige rettigheter hver eneste dag. Det siste jeg hørte nå på radio var jo Amanda Head på Just the News. De er veldig flinke, hun og John Solomon, at ATF, altså kontoret for våpensalg,
vil innføre en lov som gjør det umulig for private å selge våpen til andre. Fordi loven vil nå kreve bakgrunnssjekk også for privatsalg. Men det står i grunnlov, eller står i loven fra, hva var det, 1857? Eller var det 87? At private kan omsette våpen uten å måtte gå veien om bakgrunnssjekk. Og dette gjør Biden-regimet fordi den ønsker å avvepne amerikanerne og gjør det ved såkalt byråkratisk fiat. Fiat er altså, man lager et rom med paragrafer som gjør det mulig å oppnå en hensikt som loven ikke omtaler, men som er en konsekvens av implementeringen av loven. Og i dette tilfellet at private kun kan få kjøpt våpen over disk med registrering og bakgrunnssjekk. Men vi vet altså at presidentens egen sønn kjøpte våpen og ikke oppgav at han var narkoman, og at elskerinna hans, som var den tidligere, som her var enka etter broren, hun kastet den revolveren i søppelbøtta. Og det har ikke frem til nå fått noen konsekvenser. Det er Bidens Amerika, og det kan tro amerikanerne følger med på dette her. For de er de som er i stand til å følge med, da. Fordi det er jo en del som ikke er det. Men de som er gudfryktige amerikanere, vil jeg kalle det, som elsker landet sitt og frihet, de følger med på det. Og de ser at de som sitter i Det hvite hus og Justisdepartementet er kjeltringer, rett og slett. Og slik holder de på å politisere hele statsbyråkratiet. Og når de har vært innom alle, alt fra foreldre og råd, og gjort transer av en stor del av ungene uten at foreldrene vet noe, eller mot deres vilje. Når de har vært over samme militære innført drag queens, og rensket ut såkalt hvite supremacister. Når de har vært gjennom hele dette programmet, så er Amerika ødelagt. Og det er derfor du ikke hører noe om det i norske medier. For de holder også på å ødelegge norsk demokrati. Og dette er det jeg merket i går, det er dette folk har fått rett og slett ferten av. Og de finner seg ikke i det. De vil ha tilbake landet sitt. Og den eneste måten å gjøre det på er å engasjere seg sammen med andre mennesker. Vi er tilbake i det gamle Aten, hvor frie borgere kom sammen og gjorde opp råd og ble enige om hva som måtte gjøres. Der er vi, 2500 år tilbake i tid. Og hvis vi blir mange nok, så er det jo bare et spørsmål om tid før vi får, før det blir, hvor mediene og politikerne er nødt for å adressere at vi finnes, og hva vi står for. Selv så later de jo som om de ikke forstår hva de holder på med. Hun Tove Li er en flink redaktør for Khrono, Akademias nettavis. I går, eller et par dager siden, så hadde de denne artikkelen av to med en samfunnsgeograf og en journalist om israelske universiteter, hvor overskriften var at de er ikke i gåseøynene sivile.
Og dette jo det samme som Yusuf Karadavi sa om israelere. Og det det samme som Hamas sier. Det ingen som sivile i Israel fordi de har allmenn verneplikt. Så selv når de ute av uniform, så de i virkeligheten soldater. Ergo, det lov å drepe dem. Det samme tankegang. Jeg tror kanskje Tove Li ville være litt forlegen. Jeg tror hun sikkert klar over det. Hva som ligger under. Men dette kan serveres i norske nettaviser, debattsider, uten at det blir presisert eller klargjort hva som virkelig står der. Og nå forlanger de boykott av Israel, akademisk boykott, og det demonstrasjon på 4-5 universiteter i dag. Så man bruker 60-tallets metoder. Det bare det at nå er bakgrunnen og hensikten mye mørkere. Hadde vært interessant om å få noen intervjuer med gamle 68-ere. Hva syns dere om utviklingen? Og det dere har vært med på. Hvilken retning tar dette her? Jeg har ikke sett noen som skriver at ikke i mitt navn, eller advarer de unge mot det de holder på med. Fordi vi har jo vært der før. Vi har vært med på det. Og jeg tenker at det vi holder på med, hvor altså RAF og Blekingadebanden, de var jo aktivt pro-palestinske og voldelige. Begge to var på palestinsk område og fikk våpenopplæring. Og det går en ubrutt linje fra disse og til dagens Hamas. Via flykapringer og terroraksjoner. Og du skal være rimelig blind for ikke å se den linja. Så de som har snakket nå om høyreekstreme i årevis, de har selv et rulleblad og en anerekke som gir dem blod på endene. Men de er helt bevisstløse. De er som Helmut Kohl, som jo sa at han hadde nytt godt av, hva var det han sa? En forsinket, noen kan supplere hva han virkelig sa på tysk, men det var nåden ved en senere fødsel. Om det var gnaden des spätgeburts, eller... Han var altså så født så sent at han hadde ikke noe forbrytelse på hendene, eller på samvittigheten. Og det kan man kanskje si. Jeg kjenner ikke så godt hans familiebakgrunn, men jeg vet at min generasjon, vi, radikale, vi har blod på hendene, fordi dette bare fortsetter. Og det går fra Baader-Meinhof og videre. Og det rettferdiggjør og legitimerer drap på jøder. Det det gjør. Og det må vi være helt klare på, for her det ikke noe sånn ja, men. Og det denne linjen som gjør at jeg sier det er Europa som kanarifuglen nok en gang. Og vi i ferd med, vi risikerer å havne ut i et stort uføre 80 år etter den forrige katastrofen. Det skulle du forsverge var mulig. Men nå de i gang igjen.
Det er det, jøder sier jo det. Nå er det i gang igjen, og det er det. Det er i gang igjen. Med Arbeiderpartiet ved roret. Det er fra Håkon Lie til Jonas Gahr Støre. Eller også fra ML og til dagens Hamas svermeri. Der er det ikke spranget så stort. Jeg tenker det holder, jeg. Nå må vi inn til byen. Jeg sier det er VIPS 13629, og vi ses i morgen. Takk for i dag.